Vi gjør et nytt forsøk, og det vel Grinden som har fått tjuvstarten. Og der går det, og Christer Halvorsen lynraskt ute! Foran Grinden, og så kommer Fader bort på svingen her også! Grinden stikker inn tettel ut, og så Fader ikke får kastet inn sittrengen sin! Det disse tre foran her altså som har fullt fått, kommer opp mot alternativen. Ingen av de to første går, ikke Unnar Fader går rett i alternativsporet! Foran Martin Skistad. Og Fadum kjører veldig fort, kom ut av ganske tidlig, sa Christer Halvorsen nede på svingen med Grinden på hala. Og Grinden går til attack på Halvorsen opp over kuren her. Og Halvorsen får en liten sleng, men svarer opp. Kommer opp her nå, passer to runder igjen. Det Christer Halvorsen, Bjørn Grinden og Halvorsen blir langt ut. Grinden prøver opp inn, Halvorsen stenger. Var Fadum kan man se helt opp i eken nå på Lars-Erik Skiland. Du prøver ned i doppa nå, opp mot alternativsporet. Hvem velger å gå inn? Det gjør Grinden. Nyland går også inn. Fadum kommer du forbi Grinden da? Og Grinden og Fadum kommer, og Fadum forbi Grinden! Og da Christer Halvorsen fortsatt til ledelse. Stuprem ned i depåsvingen. Halvorsen ut først. Får noen arme Fadum og Grinden. Nei, bilengd imellom. Opp her nå, passering er i runde igjen. Det Christer Halvorsen. Gunnar Fadum. Nå kommer Nyland og Lisa, og nå skal Lote Halvorsen inn i alternativsporet. Grinden er på Fadum litt grann og sier at han er her i de stupler i dumpa. Halvorsen inn i alternativen. Fadum er i hvert fall forbi det, Christer. Kommer gå ut foran Jørn, det gjør du ikke. Grinden kommer også foran meg. Du kommer ut som nummer tre, du. Stuper dem ned i depåsvingen. Blir det et siste forsøk av en av gutta nede her oppover kuren. Fadum fortsatt foran Grinden og Halvorsen. Da er det målgang. Og hitseieren ser ut til å gå til kuren.